Ja, god dag, kjære seere. Vi ønsker dere velkommen tilbake til oss, Frikanalen, Trond Alis kvarter. Det har igjen vært uro i Jerusalem. Sionistiske jøder har hatt demonstrasjoner og vist sin aggressivitet, ja, vi må si hat mot palestinerne, rasismen de bærer på, vist den åpent. Slik som også Israels ledere av og til gjør det. Israelske ledere, store deler av de sionistiske jødene i Israel, viser aggressivt, hatefullt holdningen sin til palestinerne. Og man kan spørre, kan det bli fred med israelske ledere og en stor del sionistiske jøder om de står for rasisme og terror, hvilket de gjør? Neppe kan det bli fred. Tenkningen deres springer ut av sionisme, en rasistisk ideologi som også er grunnlaget for staten Israel. Og av springer den ut av denne holdningen av en sekterisk og en, må vi få lov å si, pervers form for jødiskhet, der ikke jøder, som oss andre, gir status som hunder. Dette ifølge Israels sak, en ikke-sionistisk jøde. Ikke jøder, hunder. Og da forholder man seg slik, da, disse israelske lederne. Menachem Begin, tidligere statsminister i staten Israel, sa en gang: palestinerne er udyr som går på to ben. Og en tidligere militær stabssjef, Rafael Eitan, omtalte palestinerne som dopete kakkelakker i en flaske. Han sa også at en god araber, det er en død araber. En annen tidligere stabssjef, Moshe Yaalon, viste til den palestinske trusselen, som han kalte den. Etnisk trussel. Det er for mange av disse palestinerne, araberne. Han påpekte dem som en kreftsvulst som han behandlet med kjemoterapi, sa han. Eller med bomber og granater eventuelt, da, som Israel har vist det i Gaza i den senere tiden. Dette er israelske ledere, store deler av de sionistiske jødenes holdning til palestinerne, preget av aggressivitet, rasisme. Ikke noe mulighet for dialog og gjensidig forståelse. Med disse holdningene altså ingen mulighet for fred. Og slike holdninger, som jeg nevnte, i tilknytning til israelske ledere, de er ikke bare knyttet til disse, til lederne. I en nylig oversikt av jødiske høyskolestudenter svarte 75% at araberne er uutdannet. De mente de var usiviliserte. 74% av de spurte sa at araberne er urene. En konklusjon på dette: å si at arabere er urene er et rasistisk uttrykk i sin reneste og mest ondartete form, er det blir påpekt. Og kilder for disse utsagnene, disse vurderingene, de har vi fra denne viktige boka, The Israel Lobby and US Foreign Policy, skrevet av to internasjonalt anerkjente professorer i statsvitenskap. Les boka. Den er viktig. Den blir man klok av. Nye markeringer i Jerusalem, altså. Vi skal vise noen bilder fra det, og igjen disse sionistiske jødene med aggressiviteten og hatet sitt. Ganske skremmende er det egentlig, men de er godkjent i den israelske staten, en del av staten. Offisielle, eller i hvert fall uoffisielle ansikt, jeg nevnte offisielt, fordi det de representerer er på mange måter uttrykket for det offisielle Israel, i hvert fall lederne deres og flere andre, og hvordan disse egentlig tenker,
med sin rasistiske holdning, også fundamentert, i hvert fall delvis, i en pervers form for jødiskhet, som det er påpekt, som vi nevnte, av Israel Shahak med flere. Så her en video, noen klipp fra den siste demonstrasjonen i Jerusalem. Skal vi tilbake til disse israelske lederne, illustrere holdningen deres. Vi har noen bilder her som hjelper oss til det. Her et utsagn fra Israels statsminister, Netanyahu. Han sier om palestinerne og palestinere som demonstrerer for sine rettigheter. Slå dem til de ikke orker mer. Andre israelske ledere, ta en øks og hogg hodet av dem. Og videre, disse palestinere, de er som en kreftsvulst. Og som det også er sagt, ødelegg husene deres der de oppdrar slanger. Ellers vil flere slanger bli oppdratt der. Israelske politiske ledere. Palestinere bør fordrives. Fantastisk. Er de rent kriminelle? Hva slags tenkning er det de bærer på? Kriminelle, kan man si. Aggressive, rasistiske, hatefulle israelske ledere. Vi kan gå videre og vise til at noen av disse holdningene som vi har fremhevet her, også preger israelske okkupasjonssoldater. Samme aggressiviteten bærer de på. Er det noen bilder om dette også? Israelske okkupantsoldater, brutale undertrykkere. Her et bilde. En soldat sparker et barn i skrittet. Vrengte armer på en jente. Soldater smiler og mishandler en ungdom. Barn og andre føres bort. Men, kjære seere, det vil jo måtte være sånn at i en situasjon med undertrykking og okkupasjon og trusler om nye fordrivelser av palestinere fra hjemlandet sitt, håpet hos palestinere lever, som vis på dette bildet. Håpet lever.
Og vi på Frikanalen her på Trond Alis kvarter, vi har tenkt å følge opp dette håpet, også den israelske rasismen og undertrykkingen, begge deler. Men la oss avslutte her med det palestinske håpet. Da ses vi igjen her på Frikanalen, Trond Alis kvarter. Velkommen tilbake til oss.